fjerde divisjonen. Det er Tornado Måløy som tar imot Stryn, og de stiller med følgende lag. Serviert årets scoring allerede i første runde. Nummer 17, 2-0, Svein Arne Volle! Det er en vanvittig bra snuoperasjon. Og det er sånn det skal se ut, gutta. Nå vet vi hvor det skal se ut. Vi vet at det blir tøft, så faen hver eneste kamp. Så lat oss! Låt oss ikke gå i denne fella igjen. Sant? Vi må yte 100%. Skal vi få noe? For ingenting gratis! Ok? Vi tar hattig. Er dere klare da? Yes! Jeg!